Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Hei, jeg heter Torbjørn Nedrebø, og jeg er vikarprest her i Vardneset kjerke. Vardneset kjerke, det er en av de nyeste kjerkene i Stavanger. I fjor så fikk en feire 20-årsjubileum for denne kjerke. Her i kjerke så har vi et flott alterteppe, og det er vevt av Else Marie Jacobsen. Teppet viser historien fra Jesu fødsel til korsfestelsen og til hans oppstandelse. Da skal vi begynne med å synge sangen «Navnet Jesus». En ting som er godt å ha gjennom hele livet, det er en venn. Når vi er små og leker, så vil vi gjerne leke sammen med en venn. Når vi blir større og går på skolen, så vil vi gjerne ha en venn eller flere venner vi kan være med. Når vi blir voksne, vil vi ha venner å dele gleder og sorger med. Og kanskje vår beste venn, det er ektefellen. Når vi blir eldre,
vil vi fremdeles ha venner vi kan omgås med. Kanskje er vennen våre de vi deler måltid med. Venner kan være både de vi er helt nære og fortrolige med, men det kan også være mange av de vi omgås på en daglig basis. De vi hilser på, de vi slår av en prat med, og de vi utveksler vennlige blikk med. Vennskap, det kan være så mangt. En vi kanskje ikke alltid tenker på at vi kan være venn med, det er Jesus. Gud sendte sin sønn Jesus til jorda nettopp for å være oss nær. I Bibelen så står det: Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Jesus kom ikke til jorda for å dømme oss, men fordi han ønsker at vi skal bli frelst. Gud vil oss vel. Gud elsker alle mennesker. Og jeg vil nå lese en tekst som står skrevet i Johannes evangelium. Og der sier Jesus: «Og dette er mitt bud. Dere skal elske hverandre som jeg har elsket dere. Ingen har større kjærlighet enn den som gir livet for vennene sine. Dere er mine venner hvis dere gjør det jeg befaler dere. Jeg kaller dere ikke lenger tjenere, for tjeneren vet ikke hva Herren hans gjør. Jeg kaller dere venner, for jeg har gjort kjent for dere alt jeg har hørt av min far.» Jesus er tydelig på at han elsker menneskene, på samme vis som Gud far i himmelen elsker oss mennesker. Og Jesu kjærlighet, det er ikke bare tomme ord. For, som Jesus sier: «Ingen har større kjærlighet enn den som gir livet for vennene sine.» Og det var akkurat det Jesus gjorde. Han ble hengt på korset og døde for vår skyld. Som Guds sønn kunne han ha unnsluppet, men sin kjærlighet til oss, den tvang ham til å tåle både lidelse og død, for at vi skulle få et nytt liv å leve. Et liv med Gud, et liv i Guds himmel. Ved å ta våre synder på seg og dø på korset, så ble også våre synder begravet med han. Og i troen på han ble vi satt fri til å leve et nytt liv. Et liv med Gud som vår venn. Derfor sier også Jesus at han kaller oss sine venner. Han kaller oss ikke tjenere, men venner. Venner som er elsket av Jesus. Ikke fordi vi har vært så flinke eller snille, men fordi Jesus har ordnet det sånn at ingenting lenger skiller oss fra Guds kjærlighet. Og det er dette som er så fint, at veien til Gud som går gjennom Jesus er åpen for oss. At Gud ikke er langt borte, men at han er nær. Ordet som jeg leste sier det klart. Jesus kaller oss venner. Vi kan komme til ham med alle ting. Når vi er glade og når vi er lei oss. Som en venn vil Jesus alltid være der for oss. Ja, mye mer enn en vanlig venn. Jesus vil aldri svikte oss. Til ham kan vi komme med alle ting. Ingenting er for lite, og ingenting er for stort til å komme til Jesus med. Jesus både tilgir, og han reiser opp igjen. Han kommer med trøst, og han gir håp. Et håp som strekker seg ut over dette livet. Et håp som strekker seg helt inn i Guds himmel. Det er en sann venn. En venn som aldri gir oss opp. En venn som aldri slutter å elske oss. Jesus er vår venn. Jeg traff nylig en eldre dame som sa at hun sjelden ba til Gud. Og jeg visste at hun var en troende dame, så jeg undret meg litt over dette.
Men da forklarte du at du sjeldent fikk til å be ferdigformulerte bønner. Men at du gjennom hele dagen snakket med Jesus. Da kunne jeg fortelle at det knapt finnes noe bedre bønn enn det. Bønn, det er samtale med Gud. Bønnen handler ikke om å be på en spesiell måte, og bruke fine formuleringer. Men det er først og fremst hjertespråket vårt med Gud. Vi kan snakke til Gud som er en venn. Gud er vår venn, og han lytter til oss som en venn. Vi kan være fortrolige med Gud som en venn. Men vi kan også henvende oss til Gud med faste bønner. Bønner der vi slipper å lete etter ordet. Fader vår, det er en slik bønn. Den bønn som Jesus lærte oss å be. Den bønnen dekker det meste, og i den bønnen kan vi legge det meste. Og Gud, han vil alltid lytte når vi ber. Bønnen er vårt vennskapsspråk med Gud. Med Gud som elsker oss og som vil oss vel. En Gud som ikke er langt vekke, men som er nær. Vi kan samtale med Jesus som en venn. En venn som aldri svikter. En venn som elsker oss nå og for alltid. Amen. Da skal vi synge sangen «Hvilken venn vi har i Jesus». Det står skrevet i salmens bok i Bibelen. For hos deg er livets kilde. I ditt lys ser vi lys. La oss derfor tenne lys for hverandre i tillit til Gud. Jeg tenner et lys for hver enkelt som deltar i denne andagsstunden. På institusjon eller i eget hjem.
Jeg tenner et lys for alle som avhengige av andres hjelp I sin hverdag. Jeg tenner et lys for alle som kjenner bekymring eller frykt for fremtiden. Jeg tenner et lys for alle som kjenner savn etter sine kjære. Jeg tenner et lys for familien våre, alle våre pårørende. Jeg tenner et lys for de som hver og en av oss tenker særskilt på I dag. Gud, du ser våre lys. Du kjenner våre tanker og hører våre bønner. La oss I alle ting få leve I ditt lys. Amen. Nå skal vi synge sammen salmen. Det makt I de foldede hender. Makt I de foldede hender I seg selv de svake og små men mot allmaktens Gud du dem vender han har lovet at svar skal du få det svar under vegs kommer med bud om det dröjer det fram dock skall nå för det lovet jo löftenes trofaste Gud kall på mig och du hjälpen skall få du som ber för ditt barn dina kär I forbön fra år og til år om du tålmodets lekse må lære himlens bønnesvar en gang du får det svar underveis engler kommer med bud om det dröjer For det lovet jo løftenes trofaste Gud kall på meg og du hjelpen skal få Det makt I de foldede hender når I frelserens navn svar underveis,
La oss sammen be Fader vår. Fader vår, du som i himmelen. La ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det vonde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Da synger vi sammen sangen «Salige visshet». Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Da avslutter vi med å synge sammen sangen «Du omgir meg».
Tro svak og motet svikter, og jeg kjenner